I fjæra kan jeg finne andre børstemarker enn fjæremarken. Her så vi en halvveis gjemt under en stein. Vi tok vekk steinen for å plukke opp marken. Etter å ha fått vasket den opp i et kar, så den ganske fin ut. Dette er en mangebørstemark som vi kaller neris. Her er flere arter som tilhører denne slekten av mangebørstemarker. Her kan vi tydelig se at mangebørstemarken er en leddmark bestående av haugevis av ledd, ja i hvert fall over hundrede på denne. Vi har ikke talt de. På hvert enkelt ledd er det noen parvise utvekster som vi kaller børsteføtter, fordi her sitter børstene. Børsteføttene bruker de når de kryper eller svømmer. Fremme på hodet er det øyne og ulike utvekster som hjelper markene å føle forskjellige ting. Munnen sitter også fremme på hodet og har noen kjever som gjør at disse markene kan bite så du kjenner det. Disse børstemarkene er nokså altetende og kan være rovdyr som spiser andre mindre dyr, for eksempel tanglopper. Selv blir disse børstemarkene mat for fugler og fisk, og fiskere bruker også neris som agn. Neris har rødt blod som inneholder hemoglobin. Thank you.